det kan være lurt å ha et tau i hver enda fenderen. Og særlig hvis man skal inn til et svaberg for eksempel. Og det kan være litt grann, kanskje svaberget heller litt utover, så vi vil ha den nede ved vannlinjen. Da kan vi senke ned sånn. Gjøre fast med et halvstikk. Så gjøre fast her. Også med et halvstikk. Sånn. Da har vi en fender som beskytter vannlinja når vi går inn til fjellet. Som henger da på langs skutesida. Litt lavt nede. Så det kan være en lur variant da, for å henge en fender.